Hei, jeg heter Jan Erik. Myndiggjøring og kvinner på fremmarsj, det er dette temaet her. Nå skal vi gå gjennom både generelt historien med da, kvinnene som perspektivet. Og vi skal utforske hvordan mennesker har arbeidet for myndiggjøring og frigjøring i norsk og samisk historie, og gjør rede for hvordan de samtidig har bidratt til utviklingen av demokratiet. Ved grunnloven i 1814 og mot spørsmålet om stemmerett, så var det sånn at det var kun menn med eiendom som i hovedsak fikk stemmerett. Spørsmålet om kvinners stemmerett, det var på sett og vis uaktuelt. Det ble ikke stilt spørsmål om, fordi man regnet da mannen som representant for husholdningen. Når vi kommer til 1840-årene og utover, så er det sånn at enslige kvinner over 25 år fikk lov til å drive handel. Før så fikk de ikke det. Neste steget er jo at man får en endring i lovverket som sier noe om arveretten. Og tidligere så var det sånn at døtrene, de arvet kun halvparten, mens fra 1854 så får man da lik arverett mellom søstre og brødre. Samtidig og kan si utover 1800-tallet så ser vi også en del kvinneskikkelser og beskrivelser av kvinner og deres valgmuligheter i litteraturen. Og Henrik Wergelands søster, Camilla Collett, først under pseudonym, men etter hvert med navn, skriver blant annet om Amtmannens døtre, som for så vidt er en kritikk av 1800-tallets kvinneideal, hvor kvinner skulle være tilbakeholdende og beskjedne og konsentrere seg om oppgavene som hustru og mor. Og det er klart, det er jo akkurat disse kvinners valgmuligheter som blir diskutert av både i bøker, men også i avisen etter hvert. Amalie Skrams Hellemyrsfolket har for så vidt litt en annen vinkling, men beskriver jo der skildringer av hvordan kvinnene må håndtere livet. Mer politisk så stiftes Norsk Kvinnesaksforening i 1884, altså samme år som parlamentarismen ble innført. Og der heter det seg at foreningen skulle kjempe mot alt som medvirker til å skape eller opprettholde holdninger, lover og bestemmelser som diskriminerer kvinner og hindrer kvinnefrigjøring og likestilling mellom kjønnene. Samme år så ser vi i hvert fall noen resultater, og det er at kvinnen også får adgang til universitetet, og Cecilie Thoresen blir da den første kvinnelige studenten der. Cirka 20 år etter så er det da sånn at Clara Holst er den første kvinnen som forsvarer en doktorgrad i Norge. Så det viser bare at også kvinner kan ta utdanning. Gina Krog, hun er selve høvdingen i norsk kvinnebevegelse. Og hun er, kan si, sentral forkjemper for kvinners rettigheter, og i siste instans så fikk hun for så vidt også oppleve at hennes sak ble gjennomført, altså allmenn stemmerett, og også for kvinner da. Hun var en redaktør i Nylende, som på en måte kjempet med pennen og agiterte for på en måte kvinners rettigheter i samfunnet. I hennes samtid så kommer det også opp spørsmål om, så kan si, prostitusjon da, og alle disse problemene knyttet til dette her. Og her ser man hvordan litteraturen kan brukes og brukes da, for å sette ting på dagsorden. Christian Skrogs Albertine, altså veldig godt illustrert som det bildet nedenfor viser, det var egentlig en kamp mot da denne prostitusjonen som fantes i Norge,
Og spesielt da menns dobbeltmoral. For det var sånn at disse kvinnene, de måtte da oppsøke politilegen ukentlig for å sjekke dem for kjønnssykdommer. Og dette var jo for å på en måte hindre at gifte menn som søkte prostitusjonen, da, ikke skulle få kjønnssykdommer. Det var på en måte et helsetiltak. Dette var veldig nedverdigende for disse kvinnene, og i 1888 så måtte Stortinget, eller de oppheva da dette visitasjonssystemet. Så her ser man hvordan litteraturen kan på en måte få direkte politisk betydning. Noen år etterpå så var det sånn at da fikk man en ny ekteskapslov som gjorde det at kvinner opprettholdt myndigheten. Det høres ganske rart ut, men i praksis så var det sånn at før 1888 så alle verdier og eiendom og sånt som kvinnen brakte inn i ekteskapet, det til, altså det var mannen som fikk myndighet over det. Men nå er det sånn at nå får man rett til egen inntekt og særeie, og det er jo spesielt når, hvis man skal skilles, at man da får tilbake det som er brakt inn i ekteskapet. Året etter så får denne fyrstikkarbeiderstreiken stor oppslutning og oppmerksomhet. Det handler om å kutte i lønnen til allerede dårlig betalte kvinner som driver et arbeid med fosfor og på en måte er det veldig helsemessig farlig. Og her engasjeres en del av disse store menneskene, som eksempelvis Bjørnstjerne Bjørnson. Så dette her retter oppmerksomheten på kvinnearbeid. Hvis vi snakker om utviklingen av stemmeretten, og kan si noe av Gina Krogs verk, så er det sånn at i 1903 så får kvinner med en viss inntekt stemmerett ved kommunevalg. Dette gjelder 200 000. I 1907 ved stortingsvalget så gjelder tilsvarende ordning for da valg til Stortinget. Her ser dere et bilde tatt, tror man, da i 1898. Og det er da Landskvinnestemmerettighetsforeningen som da har et stort møte på Lillehammer. Pyntet, men det er i hovedsak da middelklassens kvinner som kjemper for å få samme rettigheter som sine menn. Når vi kommer til unionsoppløsningen 1905, så hadde jo da ikke kvinner stemmerett ved den folkeavstemningen, men det betydde jo ikke at kvinner ikke engasjerte seg. Man regner at ca. 300 000 underskrifter ble samlet da fra kvinner over hele Norge som stemte ja til denne unionsoppløsningen. Og i 1913 så får Gina Krog sitt ønske oppfylt. Og hun skal ha uttalt da på kvelden etter at dette ble innført at vi hadde aldri tvilt på at vi skulle seire. Men at seieren skulle komme så stor og fullkommen, så stille og skjønn som den kom i kveld, det hadde vi aldri drømt om. Bare vite det at vi offererer gjerne med allmenn stemmerett for alle da, over en viss alder i 1913, så var det faktisk sånn at fram til 1919, så var det sånn at alle som mottok fattig støtte ble fratatt stemmeretten. Og det her gjaldt jo ikke bare kvinner, men også menn. I mellomkrigsårene, altså, eller fram mot mellomkrigstida, da, så var det spørsmål om de Castbergske barnelovene, og de blir da vedtatt i 1915. Og det her er på sett og vis en forlengelse av kan si, kampen mot prostitusjon, men også hvordan menn forholdt seg til blant annet tjenestepiker, som var veldig sånn fremtredende. Og nå er det sånn at
Menn kunne nå bli idømt farskap. Og med det så fulgte det også, kan si, økonomisk ansvar, altså understøttelse til mor og barn, men også arverett. Og en som var veldig sentral i dette her er Katti Anker Møller, som blir da på en måte en ny skikkelse i, kan si, kampen for kvinners rettigheter og betingelser. Hun jobba jo for så vidt sammen med en sentral statsråd, altså en som heter Johan Castberg, og derfor ble det kalt det Castbergske barnelovene. Så kommer vi til 1924, der spiller også hun, Katti Anker Møller, en sentral rolle sammen med arbeiderkvinnene som engasjerer seg. Og da blir det etablert, spesielt da i Oslo, men etter hvert andre ting, altså hvor man hadde da, kan si, et kontor, et informasjonskontor for å spre seksualopplysning, altså undervise i prevensjon, og selge eller dele ut preventive midler og veilede ved svangerskap, spedbarnsstell og ernæring. Så dette var da på en måte et forsøk på å skape en, altså gode betingelser da, for barn og kvinner som føder. I arbeidslivet så går det motsatt vei. Når vi går da inn i mellomkrigstida, så er det sånn at da er det på en måte press på arbeidsmarkedet og mange arbeidskonflikter. Og LOs, altså hovedsammenslutningen av fagforbundene, de har en sånn parole om tilbake til kjøkkenbenken for kvinner. Og når det var på en måte knapphet på arbeid, så måtte kvinner tilbake til, som sagt, kjøkkenbenken, og krisetiden gjorde at gifte kvinner måtte ofre seg da, for at mennene skulle få jobb. Her er et bilde av Norske Kvinners Nasjonalråd, som ble stiftet i 1904. Og det er spesielt disse fire, altså Fredrikke til nummer to, så har du da Gina Krog, og så har du da Betsy Kjelsberg, og da, som jeg nevnte sist, Katti Anker Møller. Dette var de fire store blant, kan si, kvinneaktivistene da, tidlig på 1900-tallet. Kvinnene spilte også en betydelig rolle i krigen, og spesielt da 2. verdenskrig. De drev etterretning. De var grenseloser. De, kanskje i stor utstrekning, drev og samlet informasjon på kontorer, for eksempel, og formidlet dette her videre. Egentlig var langt mer utsatt enn andre motstandsfolk. Og bidro til å produsere illegale aviser, og også en del bidro på en måte i ulike motstandsgrupper. Eksempelet her er hun som dere ser på bildet her, som gikk under dekknavnet Jakob, som på Hamar mot slutten av krigen. Hun het Eva Kløvstad opprinnelig, og spilte en sentral rolle da i Milorg mot slutten av krigen. Og når det var på sett og vis sånn der markering på Hamar, så var det sentral i dette her. Når man skulle samle, kan si, motstandsmenn da, for å si det sånn, i Oslo senere, så ble hun plassert på sidelinja, fordi kvinnene på en måte ikke skulle fremmes da, som en del av denne motstandskampen. Mens det forteller oss litt om, kan si, hvem er det som definerer freden, og hvem som er helter og spiller en betydelig rolle da, i motstandskampen.
Når vi kommer til etterkrigstida, i hvert fall første del, så er jo på nytt en oppfordring til husmødrene og husmortida. Dette her var på sett og vis bevisst planlegging fra Arbeiderpartiet som satt i regjeringsposisjon. Og man skulle legge til rette for tre rom og kjøkken, og man skulle på en måte gjøre det lettere med husholdningen. Og dette er da det vi kaller kjernefamiliens gullalder. Men på sett og vis passifiserte kvinnene, fordi da de via sitt liv mer eller mindre da hjemme til støtte for oppvekst av barna, mens mennene var da ute i jobb. Men når vi kommer til 1970-årene, og for så vidt frem til i dag, men altså spesielt 70-tallet, så engasjerte kvinner seg på nytt i stort monn, og krevde endringer på mange områder. Og det gikk ikke bare på lovverket, men det gikk også på det man opplevde som kjønnsdiskriminerende holdninger. Så det gikk til angrep på en måte veldig mange ting, og det var en frigjøringsbevegelse som gjorde at kvinner også kunne delta i samfunnet på lik linje med menn, og ikke, altså, de ville ut av kjøkkenene da, ta høyere utdanning, være sentrale stillinger. I første omgang så var jo kampen for selvbestemt abort på en måte en veldig viktig sak, men også mot det vi kaller mødrehjem, som var da kvinner som ble på en måte nekta abort, som måtte fraktes mot slutten da, før de skulle føde, til mødrehjem og føde, og så ble barnet adoptert bort. Denne kampen den førte til slutt til at Stortinget vedtok loven om selvbestemt abort i 1978. Og etter dette her så kommer også det som heter likestillingslov og ombud. Og da fikk man da en lov som for så vidt har blitt utvidet i dag, da, som tar for seg da at det er ikke lov å diskriminere på grunnlag av kjønn. Og det måtte skje en aktiv handling og et arbeid for likestilling i arbeidsliv og på alle nivåer da. Og da får man et likestillingsombud. I 1986 så danner Gro Harlem Brundtland en ny regjering. Og der er det sånn at nærmere 40% er kvinner i som statsråder i den regjeringen. Og på sett og vis så kan man si at i hvert fall sånn i maktens korridorer da, så har kvinnene nådd sitt mål da. Når det gjelder denne likestillingsloven om altså loven spesielt da, så blir den da erstattet med likestilling og diskrimineringsloven i 2017. Og da skal ingen i samfunnet på sett og vis diskrimineres på noe vis. Bildet dere ser i bakgrunnen er forsida på det som heter Arbeiderkvinnen, som var en tidsskrift som kom ut fra 1922. Som tok for seg da arbeiderkvinnene. Det vi har hørt om liksom i det lange løp er jo på sett og vis mer borgerskapets kvinner da, som kjemper for like rettigheter, så ønsker vel kanskje arbeiderkvinnen på like linje med sine menn da, en endring i samfunnet. I 1937 så kom det en bok som tok for seg norsk kvinnehistorie. På 70-tallet så aksjonerte jo veldig mange grupper og bevegelser, som Kvinnefronten, kvinnegruppa Ottar, og en, og kanskje den viktigste saken er jo
kampen for selvbestemt abort. Nå skal dere se en introduksjonsfilm som er rettet da mot noe Endel har laget, altså et digitalt escape room, eller kodekammer som vi kan oversette til norsk. Så nå skal vi først se filmen, og så skal dere videre inn i dette spillet som tar for seg store deler av eksempler da på hvordan kvinner gjennom historien har levd og hvilke utfordringer det har vært utenfor. En sommernatt for ca. 250 år siden kom det noen menn gående over jordet her, fram til gården Rød utenfor Fredrikstad. Med seg hadde de et lite spedbarn. Da de kom fram til gården, la de fra seg barnet på trappa og gikk. På morgenkvisten våkna Bent og Mari Rød av barnegråt og gikk ut og fant en liten jente liggende på trappa. Jenta het Katrine, og hun var min tipp-tipp-tipp-oldemor. Mennene som kom med Katrine kom fra herregården Nes, som lå bare et par kilometer unna Rød. Her bodde moren til Katrine, Fredrikke, sammen med sin strenge tante Margrethe Sofie. Noen måneder tidligere hadde tante Margrethe Sofie fått vite at niesen var gravid. Tanten visste hva som måtte gjøres. Fredrikke ble sendt bort til en forlatt gård på andre siden av skogen her. Der måtte hun leve i skjul fram til fødselen, for ingen måtte se at hun var gravid. Etter fødselen kom Fredrikke tilbake hit til Nes, og her ble barnet tatt fra henne. Og midt på natten ble barnet smuglet over jordene gjennom skogen til gården Rød. Katrine var et såkalt hittebarn, et barn som ble forlatt. Hun vokste opp i fattige kår på Rød, uten å vite at moren hennes bodde et par steinkast unna. Først da moren døde over 40 år senere, fikk Katrine et brev skrevet av moren som forklarte alt. Sammen med brevet fikk hun en medaljong med en liten hårlokk i. Den hadde Fredrikke klippet av Katrine en av de få dagene de hadde sammen. Fredrikke fikk ingen flere barn, og jeg tror hun bar med seg denne medaljongen hele livet, og at hun tenkte mye på hva som kunne vært annerledes hvis hun hadde fått beholde Katrine. Men hvorfor var det umulig for Fredrikke å beholde Katrine? Dette er en av flere historier du vil møte i kodekammeret Tidsmaskinen. Her får du reise i tid, blant annet hit til gården Rød utenfor Fredrikstad. Sånn ser dette spillet ut. Dere må enten søke på tidsmaskinen historie NDLA, eller for dere som har tilgang, klikke på den lenka her. Så er dette et spill som fenger, og som krever samarbeid for å løse ulike gåter for å komme videre til neste rom, og til slutt til løsningssvaret.